Hei folkens, Supergeir og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er det endelig søndag, og det betyr at vi skal ta og spille litt mer gutta krutt. Og på dagens episode så skal vi ta og utforske litt. Det er veldig lenge siden vi har gjort. Nå, i det siste, så har vi bygget maskiner og diverse redstone-greier. Ja, kanskje de siste 5-6 episodene. Så nå tenkte jeg vi skulle ta og gjøre noe annet, noe vi ikke har gjort på evigheter. Beklager. Skal vi se. Jeg skal ta og mute telefonen min, sånn. Det vi skal gjøre er å dra på en liten oppdagelsesferd. Vi skal ta og prøve å se om vi finner noen kule huler og diverse greier, fordi jeg har lyst til å finne en spawner. Så vi skal ta og gjøre oss helt klare til det, så vi skal ta og ha med oss det aller, aller viktigste av tingene som vi kommer til å trenge. Vi trenger i hvert fall en pil for bua vår. Den pickaxen her. Vi er nødt til å slåss mot monstre. Kanskje jeg skal gå og slåss litt mot monstre og få ting til å gå litt bedre. Og så kommer jeg tilbake når det er gjort. Lurer på om vi skal gjøre det. Vent litt forresten. Hvis jeg tar F3Q, da kommer den opp, ja. Riktig. Og så er det F3 og reload chunk, show hitbox, clear chat, cycle render distance, advanced tooltips. F3 og H. Skal vi se. F3 og H. Advanced tooltips. Ok, pause on lost focus. Ok, så hvis jeg nå tar musa over her. Ja, så da ser jeg hvor mye durability som er igjen. Så vi skal ta og slåss litt grann mot monsteret. Nei, nå er det jo lyst ute. Ok, hva skal jeg gjøre da? Nei, da tar vi det litt som det kommer. Jeg har en annen pickaxe også. Det er silk touch da. Men ja, samme av det. Vi tar det litt som det kommer. Det går helt fint. Jeg tar med meg litt blokker. Fordi du vet aldri når du trenger det. Spesielt med tanke på torches. Og så tar jeg med meg litt grann kull. I tilfelle vi går tom. På torches. Og så mat har vi. Da er vi vel egentlig good. Da har vi jo det meste av tinget her. Er det noe vi kan trenge da? Kanskje en bøtte med vann? Kanskje det kan være kjekt å ha med oss? Utover det så tror jeg vi er klare. Ok, så da skal vi ta og finne ut av hvor vi skal gå henne. Siden det er jo også en utfordring. Jeg tenker at vi egentlig bare kan ta og gå rett borti her. Og så kan vi ta og grave oss ned og se om vi finner noe. Eller så kan vi bare løpe litt rundt og se om vi møter på en ravine. Det går jo også an, skal vi se. Hvis jeg bare tar F3 her, og så tar jeg skriverne X, Y, Z, kolon 2, 3, 7, slash 68, slash minus 69. Ok, så da vet jeg hvor jeg skal gå hen, hvis jeg... Oh my god, yes. Da fant vi i hvert fall litt iron. Iron er det veldig viktig at vi tar med. Skal vi utforske den hula her, gjennom at vi først bare datt nedi her? Kull kan vi også for så vidt ta med, siden det får vi XP av. Som dere ser nå. Skal vi se hvor er det XP'en går henne. Går nok sikkert ikke der hvor vi ønsker at den skal gå. Men ja, så lenge vi får menda litt, så er det bra. Skal vi se, jeg kan jo... Nei. Der. Sånn. Ok, sånn kan vi gjøre det. Så lenge jeg får menda, så er det super. Og da er det bare å trykke kontroll for å bytte, og det er jo litt sweet da. Siden jeg tror du bruker mending-effekten på ting du har i den andre hånda. Det er det jeg tror. Så vi tar i hvert fall og miner det som gir oss experience. Og så forhåpentligvis da, så vil jo det hjelpe oss med å få våre items til å bli helt friske igjen. Det er i hvert fall mitt mål. Og så må vi huske det. Venstre side med torch på venstre side betyr at vi går vekk. Og torch på høyre side betyr at vi går mot hjem. Ja, det må vi prøve å huske. Skal vi se, jeg tror den durabilityen på den der går fort ned altså. Eller kanskje... Nei, den øker. Ok, nice. Den øker. Det er bra. Så da kan vi potensielt mine evig. Så lenge vi tar og mine litt kul iblant, så kan vi mine ganske så lenge.
Vi ser, vi bare får med oss alt, vi. Jeg gidder ikke la noe være, siden jeg vil virkelig at, at vi skal få det bra, altså. Jeg vil at vi skal få alt opp og gå. Skal vi se, der var det litt iron. Det var mer iron der oppe også. Der er den videre hule. Dit skal vi gå, veldig snart. Men først skal vi bare ta det her. Sånn. Jeg vil gjerne at dere tar og skriver i kommentarfeltet hva dere ønsker at jeg skal bygge. Siden noen ganger så sliter jeg litt med ideer til ting jeg kan bygge. Og dere er jo så fantastiske og flotte og kreative. Så dere har jo alltid noen ideer på lyr. Oi. Er det noe inn her, eller? Se her, vet du. Fant vi enda en hule. Ok, så nå finner vi ganske mange huler her, og det er jo utrolig fett. Det er veldig bra. Det kommer til å hjelpe oss en god del, tror jeg. Okay, se, nå er det sverdet som får litt. Ja, det er jo mye som trenger XP her, så vi får bare fortsette. Vi ser hva som møter oss her, sånn. Oi, se her, ja. Hei, du. Å, der tok jeg fyr også. Det er jo ikke bra. Sånn. Har det vært noen her? Her har det vært noen. Ok, her har det vært folk. Men her nede da? Her har det også vært folk. Ok. Så det er en creeper der borte. Men kanskje vi skal ta og snu og gå tilbake da? Eller her har det kanskje ikke vært folk. Her ser det ikke ut som at det har vært så mange. Ok, så vi kan ta og mine litt her også. Forhåpentligvis så bare dukker vi, kommer det opp en spawner et eller annet sted. Det hadde vært drømmen. Sånn. Jeg tror ikke all experiencen går vekk, selv om jeg ikke har noe i den andre hånda. Jeg tror det fortsatt går bra, altså. Skal vi se her. Jeg vil dypere ned. Jeg vil finne litt diamanter og sånn, ja. Det hadde vært utrolig koselig å finne litt diamanter. Da finner vi litt gull. Vi kan jo ta med oss det også. Selv om vi ikke bruker det så ofte, så vet vi aldri når vi kommer til å trenge det. Så det er veldig, veldig, veldig kjekt å bare ta med oss alt vi finner, altså. Sånn. Vi stikker videre. Se her, vet du. Det er masse iron, og iron er jeg veldig glad i. Oi, jeg tar alltid fyr selv, jeg. Det er så irriterende. Når du har et sverd med, hva er det det heter da? Fire aspect på. Du kommer alltid til å ta fyr selv, og det er så super annoying, vet du. Det går ikke an. Så sinnssykt irriterende det er. Men det fungerer veldig bra da. Det gjør jobben sin, liksom. Gi meg XP. Give me XP. Sånn. Det ville vært litt synd å bruke diamanter, liksom, på å reparere det dyre våpenet her. Siden det ville koste en god del. Skal vi se her nå. Det hjelper det. Og det hjelper. Se, nå hører jeg zombie igjen da. Så de er ikke så langt unna her. Det er en eller annen vegg vi bare må slå oss gjennom. Ja, det er rett gjennom her sånn. Rett gjennom der sånn et sted. Det er jeg ganske sikker på. Vi skal ta og finne det. Kommer snart tilbake dit. 486, ja ok. Så pickaxen, den får mer durability. Og det er godt å se. Da fortsetter vi med det vi driver med. Er det sånn rett opp her, eller? Inn her. Opp. Der oppe er det. Åh! Jeg fant han! Jeg fant han i hvert fall! Ok. Fantastisk. Vi fortsetter med å mine det her nede. Sånn. Da fant vi det vi lette etter, da. Det var jo her oppe. Her er det ting, vet du. Skal vi se. Sånn og sånn. Vi får sette ned en torch, sånn at vi ikke blir eid her. Jeg er fortsatt veldig redd for å dø, selv om vi har det ganske greit. Nå har vi finnet 42 jern. Vi begynner å nærme oss. Det er nesten nok til 10 hoppere. Oi! Se der, ja. Der har vi en kompis, vet du. Der tok vi deg. Klarer jeg å treffe en flaggemusen? Ja, jeg traff den, ja. Jeg traff den, sør du meg, ja, altså.
Utrolig. Tror du aldri jeg skulle treffe den. Men det gjorde vi. Så der, ja. Ja. Fjern deg. Fjern deg. Jeg vil ikke ha noe med deg å gjøre. Og det tror jeg du skjønner, siden du er en slemming. Sånn, der har vi en kompis til. Skal vi se da. Der ja. Der døde du av deg selv. Det er jo noen som får til det også. Virkelig noen som får til det også. Sånn. Hvor er det jeg hører der skjelettet? Oi, her skjer det ting, vet du. Der! Ok. Vi får ta og spise sånn at vi healer igjen. Og så skal vi mine det her, siden vi trenger XP, som sagt. Det er litt derfor vi er her nede, men også fordi det er greit med nye ressurser. Og så kan vi prate om litt andre ting. Som for eksempel at... jeg er vel i Tyskland, når dere ser den videoen her. Noe som er litt kult. What? Åh, det lagger. Det er derfor jeg ikke treffer den. Der, ja. Sånn. Og det er egentlig ganske kult. Jeg er nemlig på Gamescom, når dere ser den videoen her. Tror jeg, i hvert fall. Hvis jeg ikke er i Ørsta og er meetup. Jeg vet ikke helt hvor jeg er, akkurat når den videoen her lastes opp. Jeg er litt grann usikker. Men jeg er i hvert fall rundt omkring og reiser og koser meg. Var det veldig hyggelig å forhåpentligvis møte noen av dere som ser på. Siden jeg synes jeg alltid er veldig hyggelig. Så hvis dere ser meg et sted, må dere bare komme bort og si hei. Det synes jeg bare er superkos. Det er kjempehyggelig. Skal vi se hva er det vi går til her nå. Niks og nada. Hører jeg noe? Hører ingenting? Ok, nei, men da får vi bare snu da. I og med at det ikke er noe her. Det er jo ikke noe vits å være her nede da. Skal vi se. Her er det vel ingenting? Nei. Der hører jeg et skjelett. Der nede. Eller oppe, jeg vet ikke. Ok, vi fortsetter. Jakten. På det utrolige. Masse experience. Masse experience, vet du. Skal vi se. Nei, nå har den gått ned igjen. Det er det som er så synd. Du vet liksom aldri hvor den er. 1513 og 1134. Kommer til å ta en hel evighet å få det her til å komme seg helt opp igjen. I hvert fall når det er så treg som det faktisk er. Wow, det er jo en svær ravine! Fantastisk, vi har jo funnet en svær, svær ravine. Men her har det jo vært folk. Da ser jeg. I can see you. Her er det jo faktisk vært folk. Det kan jo faktisk hende at jeg har vært i en ravine her også, siden jeg har faktisk vært i en ravine på gutta krysserveren. Jeg har det. Så det kan fort være at jeg som har vært her selv. Se, jeg så deg også. Han prøver å komme hit. Og der er det noen gjerninger. Sånn, da var de fjernet. Vi kan gå og lute de. Siden her var det jo... wow. Her var det jo mye koselig. Kan ikke du bare dø her selv da? Sånn. Herlig. Ok. Vi er nødt til å plukke opp alt før vi går ned der. Siden når vi går ned der, så blir det vanskelig å komme opp igjen. Sånn. Her er det litt coal også. Vi tar med oss det. Den bua er veldig enkel å få reparert. Det går ganske fort. Men når det er snakk om pickaxen, skjer ingenting. Nå tar det jo litt tid før bua blir reparert også, men... altså, jeg synes det går så utrolig tregt å reparere ting. Nå er den på 4.24. Den er på 11.34. Det skjer jo ingenting. Hvorfor går ikke XP-en inn der hvor den skal? Hvorfor gjør den ikke det? Hvorfor er det sånn at det skjer ingenting? Altså, XP-en går jo bare til den vanlige XP-barnen min. Jeg har jo mending. Jeg vil at det skal gå inn i toolsa mine. Wow. Takk for deg.
og morgenen. Ha det bra, hele greia. Her oppe er det også noen greier. Det var ikke så veldig mye, men det var noe. Skal vi se her da. De får så juling, at. De får så juling, de. Skal vi se, her er det noen greier. Dette kan vi ta med oss. Synes jeg har hørt et skjelett her. Å, der så jeg en. Natta. Natta på deg. Skal vi se sånn. Yes da. Dette her går. Sånn. Nå er vi over en stackjern. Dette er jo genialt. Dette er faktisk helt genialt. Hvorfor har vi ikke gjort det her tidligere? Nå er jeg nede på 471. Det går nedover. Det skal ikke gjøre det. Det skal faktisk reparere seg. Jeg skjønner ikke hvorfor. Det er så irriterende at det ikke gjør det den liksom skal. Vi ser sånn. Vi tar med oss alt dette også. I need XP. Kanskje det vi burde gjort er å dratt til Nether og mine litt kvarts. Siden det får du jo sinnssykt mye XP av. Oi, er vi under vannet, ja? Skal vi se, det er vi, vet du. Skal vi se, har jeg noen byggeblokker? Ja da. Da gjør vi bare slik. Da skal du fjerne deg. Åh. Måtte det skje? Sånn. Sånn. Jeg så det var en sånn enda. Vi er langt under havet, vi. Ja, ja, men det er greit nok det. Da får vi en liten vanskelig ned her også. Det går helt fint. Hva er dette for noe? Oi! Der nede er det garantert diamanter. Det er nesten bombesikker på. Skal vi være med ned? Være med ned vannet, vi. Nei, med vannet ned, vi. Skal vi se. Er vannet med ned litt grann, i hvert fall. Oi, her er det jern. Det må vi ha med oss. Tenk hvis vi klarer å få to hele stacks. Det er nok til 24 hoppere, da. Det hadde vært helt fantastisk, da. Kan det vannet ta stikken av? Jeg liker ikke å ha vann overalt, det. Så plutselig så kan jeg bli dyttet ut i lavaen, og det er skummelt. Det skal ikke skje meg. For å si det sånn. Hvor lavt er vi nå? Vi er på 13. Ok, så da vi kommer til å treffe diamanter, vet du. Kommer til å treffe diamanter, vet du, hvis vi holder på sånn som det her. Det kommer til å skje. Jeg bare plukker med meg det jeg ser, og så er vi nødt til å utforske litt bortover ved lavaen der, altså. Det er vi virkelig nødt til å gjøre. Sånn, får med oss alt dette. Dette er jo en skikkelig huletur. Dette er jo helt fantastisk. Dette er lenge siden jeg har gjort. Sånn, her, oh. Du får så mye expert redstone, vet du. Redstone får du mye av. Å, datt du i lavaen du har. Redstone. Nice. Vi skal over der. Det er sikkert visst. Bare sjekke hva som er bak her, jeg. Det var ikke så veldig mye spennende her. Skal vi se. Sånn. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg plasserte den torchen der. Men det får gå. Det der var heller ikke meningen. Det er jo for så vidt en raskere måte å komme seg over på, da. Mye raskere måte å komme seg over på. Sånn. Så da kan jeg bare ta og mine det der nice and safe. Hvor er diamantene mine, Anna? Where is my diamond? Jeg ble fortalt at det var diamanter her. Fy søren for en hule. Fy søren for en hule vi har funnet. Jeg tror det her er en av de største hulene jeg noensinne har sett i Minecraft. Dette er helt vilt hvor stor den er. Men. Det er jo bare kult. Det er bare superpositivt for oss. Vi har funnet en fantastisk hule. Vi kan kose oss i. Det er fett. Sånn. Få med salt av ressurser. Plutselig så har vi ikke råd til mer ting engang, vet du. Her ser man det. Vi er fulle på ting. Vi er fulle av ting, vi. Skal vi se.
Kast, kast, kast. Gunpowder, greit å ha. Trenger ikke så mye av det. Det der trenger vi i hvert fall ikke. Flint trenger vi ikke. Vi har utrolig mye coal. Vi har så mye coal, vi. Men det er bare bra. Det er bare superpositivt. Sånn. Ja, det var ikke så greit å sette den der, men det får nok bare gå. Ok. Nå kjører vi på. Slik. Jeg skal ha med alt det her. Altså, målet mitt var jo litt det å finne en spawner. Og så var det det å faktisk reparere toolsa våre med experience som vi miner. Og finne diamanter, så klart. Jeg har jo veldig lyst på diamanter. Hvem er det som ikke har lyst på det? Så det hadde jo vært veldig kjekt hvis vi fant noe, da. Hvis jeg, den der trenger ikke å eksistere, den der vanngreia der, sånn. Den lava-greia. Sånn. Herlig. Og så tar vi miner dette. Da får vi bra med expert. 4,95. 4,95, ja. Det tar jo en... Åh, det irriterer meg sånn at det går så tregt, altså. Det jeg kanskje tror vi burde gjøre er å bare sette denne her brukeren til å fiske over natta eller noe. Og så får vi se hva vi får. Den pleier jo å få en god del XP hvis du lar den fiske over natta. Da pleier den å få utrolig mye greier. Skal vi se. Sånn. Jeg har ikke lyst på lava i trynet. Kanskje noen andre har lyst på det, men ikke jeg. Da fikk vi deg. Det er alltid hyggelig. Sånn. Gi meg diamanter! Jeg har så lyst på diamanter. Men jeg finner ingenting. Jeg finner absolutt ingenting. Skal vi se. Det må jo være noe rundt omkring her. Men det er ikke det. Det er sykt, ass. Så mye vi har minet nå. Og ikke en eneste diamant. Ikke en eneste diamant. Jeg blir skuffet. Skikkelig, skikkelig skuffet. Bam! Det var for langt. Jeg ser ikke noen diamanter her heller, eller? Her heller, eller? Nei, gjør ikke det, vet du. Gjør ikke det, vet du. Å. Rett opp der sånn, så tenker jeg det er... Tenker jeg det er... Skal vi se, hva skal jeg gjøre her, da? Rett opp der så tenker jeg det er... hva er det jeg skulle si? Jeg tenker det er vann. At vi er rett under havet. Og det er derfor det kommer vann her. Sånn. Æsj. Jeg liker ikke at vannet kommer seg inn overalt. Men vi får ikke gjort så mye med det. Vi får bare leve med det. Sånn. Og så tar vi redstone her. Redstone er nice. Nice, nice. Ikke noe diamanter bortover her. Dessverre, altså. Jeg føler meg bedratt. Jeg liker ikke det her. Synes ikke det her er noe greit. Sånn. Stikker vi opp her, siden her har det ikke vært noen. Fy søren for en svær og uutforsket hule. Og vi har til og med vært i den hula før. Og vi har ikke gått gjennom hele greia engang. Så mange episoder vi har spilt her. Så lenge vi har laget video fra Gutta Krutt. Altså, vi har snart holdt på i et år. Tenk på det. Tenk på det. Vi har snart holdt på i et år med Gutta Krutt. Det er jo helt latterlig. Nå har vi utrolig mye kull. Det er vel egentlig på tide å snu. Tror jeg. Og jeg ser også på klokka at vi har spilt en god stund nå. Så jeg tenker det er på tide å komme seg opp og komme seg hjem. Så da kan vi egentlig bare grave oss opp her sånn. Så vi ser hvor langt vi kommer før vi støter på problemer, siden vi kommer til å støte på problemer. Bare vent og se. Det er jeg meget, meget sikker på vi kommer til å gjøre. Dessverre. For sånn er livet i Minecraft. Det støter alltid på et eller annet rart problem. Og det er så irriterende, vet du. Men vi kjører på. Vi håper dette her går helt fint. Og det tror jeg også det kommer til å gjøre. Så jeg tror ikke dette er noe stress. Vi ser her nå. Skal vi tette på F3 her. 45. 47. 48. 49.
50. Nå begynner vi å nå toppen. Der ja. Oi, sånn. Jeg skal opp her, skjønner du. Kan du være så snill og slippe meg gjennom? Der ja. Og der ja. Ok, ja. Siden jeg jo Death Strider, så jeg klarer å bevege meg ganske så fort. Men skal vi se. Hæ? Kødder du med meg? Er vi ikke lenger unna? Vi gikk ned der borte, og så kom vi opp her. Ja, det var jo ikke lang i turen. Det var jo ikke vits å skrive ned koordinatene da, men det visste vi jo ikke på forhånd da. Oi, vi kom ut på den øya her. Nice. Da kan vi nesten lage en underjordisk hule ut på øya her. Det hadde vært litt kult. Men vi får ta og løpe hjem igjen. Kanskje har det kommet noen monstre i spawneren vår. Tviler, men kanskje. Kanskje, vet aldri. Vi har jo vært forholdsvis i nærheten. Jeg tror ikke vi har vært alt for langt unna. Eller vi har nok det, altså. Det er ingen monster der. Dessverre. Og det er ingenting oppe i kistene heller. Ingenting. Nei, dessverre. Dessverre. Ok, så folkens, tusen, tusen hjertelig takk for at du så på. Jeg håper du koser deg med denne lille mining-sessionen vi hadde her i dag. Jeg synes uansett, det her var utrolig hyggelig. Så nå har vi fått ganske så mange nye items som vi kan få bruke. Skal vi se, jeg vet ikke om vi har plass til alt det kullet her. Vi kan ta og putte litt kull oppi. Sånn. Og så kan vi ta og putte litt kull inn her også. Og så skal vi begynne å smelte iron og litt kull. Så vi har fått over 2 stacks med iron, og det er jeg utrolig fornøyd med. Utrolig fett, og den her kommer til å bare fylles opp. Det vet jeg den kommer til å gjøre. Men vi putter ting oppi, og så ser vi hva som skjer. Det er litt skummelt når en sånn kiste fylles opp, da. Siden da går det videre bortover og sånn. Det er litt skummelt. Det er litt grann skummelt. Det kommer til å tette systemet, vet du. Så det jeg burde gjøre er faktisk å lage en kiste til. Sånn. Og så gjør jeg slik. Nei, det går jo ikke, fordi det var en trapped chest. Åh, har jeg noe hookwire da? Har jeg noe sånn hookwire-greier? Skal vi se, ja da. Tripwire heter det. Der, og sånn trapped chest. Plasserer deg sånn, sånn da blir det ekstra stort. Ekstra flott. Så det, folkens, da tar vi runder her. Tusen, tusen hjertelig takk for at du så på nok en gang. Sett gjerne igjen en tommel opp. Det setter jeg utrolig stor pris på. Og hvis du elsket videoen, ta gjerne og abonner også. Og så ses vi igjen i morgen, folkens. Stay awesome for dere, og ha det bra.